Oskar Aga, velkommen til Rosenborg. Jo, takk. Hvordan det å være her? Nei, utrolig kult, deilig å få det i boks. Det ja, veldig, veldig gøy. Hvorfor valgte du å bli Rosenborg-spiller når du nå fikk muligheten? Nei, det var et veldig enkelt valg for min del. Når du, ja, alle vet jo hva Rosenborg er i Norge, det er den største klubben, og det er jo ja, en utrolig fin klubb. Så når jeg hørte at det var interesse der, så var det ja, absolutt noe jeg ville. Du er en Oslo-gutt og vokste opp med Lyn og Stabæk, men hvordan har forholdet ditt til Rosenborg vært opp igjennom? Nei, altså det er jo, når jeg var liten så var jo alltid Rosenborg det store, største, beste laget i Norge. Så det var jo ja, oppvokst med å se de vinne serien og spille bra fotball. Så det er jo så den historien også som klubben har, som du har alltid liksom hørt det at Rosenborg var best og tok, ja, spilte Champions League. Så det er jo selvfølgelig en drøm å spille. Og du sa jo litt der i sted at endelig så kom det i boks. Kan du ta oss litt gjennom prosessen fra du hørte om interessen til du sitter her i dag? Ja, nei, det var jo en lang prosess, synes jeg. Altså, det tok tid, det har vært en del frem og tilbake. Men ja, at det går i boks nå er jeg bare veldig, veldig glad for. Men hva tenkte du første gang du hørte at Rosenborg var interessert? Nei, første gang var vel jeg snakket med Leo, som hadde pratet litt med Geir, og da bare tenkte jeg at, altså jeg har jo sett Leo nå spille her i et halvt år, bare tenkte at det ser sykt heftig ut, det han holder på med, at jeg har hørt fra han at han har det bra her, så da med en gang jeg hørte at de var interessert i meg, så var det noe jeg ønsket å få til. Som jeg sa, så du oppvokste ungdomsfotball i Lyn og Stabæk, eliteseriebyen for Stabæk, og slo gjennom Grorud. Kan du ta oss litt gjennom karrieren din til da? Ja, jeg er jo lyngutt, som jeg sier. Oppvokst på Ullevål i Oslo. Jeg spilte barnefotball i Lyn helt til jeg ble 14 år. Så begynte jeg på NTGU og NTG med Stabæk. Spilte der opp på A-laget i Stabæk. Så fikk jeg ikke helt det skikkelig gjennombruddet som jeg hadde hoppet på der. Så først et lite utlån til Grorud, hvor jeg var med når de rykket opp til Obos-ligaen. Og så gikk jeg permanent til Grorud og hadde to veldig bra år der i Obos-ligaen. Så ble jeg solgt til Elfsborg i Sverige. Og så ja, var jeg der i ett år nå. Det gikk ikke helt noe som jeg hadde hoppet på, så da var det Rosenborg neste. Men som vi kjenner jeg, de fleste av dem her, altså supporterne til Rosenborg, kjenner jeg gjennom et navn som du skapte i Grorud. 15 mål i Obos-ligaen i debutsesongen. Første målet ditt ble du skåret på Trøndersk mot, ja, mot Ranheim, og så toppskåret med 24 mål. Hvordan var det å få et gjennombrudd i Obos-ligaen de sesongene? Ja, det var veldig kult. Det var to veldig kule år i Obos-ligaen og med Grorud som underdogs. Vi slet jo i slet i bunnen av tabellene begge årene, og ja, kriget jo som bare det for å holde oss. Så personlig var det jo også to veldig gode år for meg. Debutmålet var jo, det husker jeg veldig godt, mot Ranheim der. Chippa over keeperen og feiret med Leo, så det var god tid. Kan vi forvente oss det på Lerkendal, eller chippa over keeperen og feiring med Leo? Ja, absolutt. Så gikk du til Elfsborg, ikke lykkes helt her. Hva skal til for at du får ut potensialet ditt i Rosenborg? Nei, det er jo bare at jeg ja, får spiltid, kommer på banen, så skårer jeg mål. Jeg er en målsnik som er på rett plass til rett tid. Du sa litt her da, men hva er styrkene dine? Hva kjennetegner deg som fotballspiller? Nei, det er, jeg vil si, bevegelsene mine i boks og for å komme til avslutningsmuligheter. Og kan avslutte med både høyre, venstre og hodet, så ja. Glad i å gå på sånn løp inn bak ryggen på stopperne, så de ikke har helt kontroll på hvor jeg er, så får du putte den i mål. Vi spiller nå 3-5-2 og varierte også litt 3-4-3. Hva tenker du om systemet og hvordan det kan passe deg? Nei, det er et system som jeg tror passer meg veldig bra. Det er litt lignende kanskje sånn som jeg spilte i Grorud, og det var det jeg ja, puttet veldig mye mål og var på mitt beste sånn sett, kan man si. Så jeg tror det er noe som vil passe meg veldig bra. Og du har snakket litt om en Leo her, og du har jo spilt med Tobias i Stabæk, og du har spilt med flere på landslag, men Leo er en god venn av deg, og du høres nesten ut som en liten agent i sagaen her. Hva har han sagt om Rosenborg til deg? Nei, han har jo hatt kanskje litt
hva skal jeg si, han har jo jobbet litt i det skjulte der for å få den overgangen i boks, tror jeg. Smiska litt med Geir og liksom hintet til at det er mulig å hente Oscar. Så nei, vi er jo veldig gode kompiser, så alltid bare klikket bra, og på banen også, så er vi... Han vet hvor jeg løper, og jeg vet hvordan han spiller ballen, så det er en veldig bra kombo. Så vi kan forvente assist Leo Kornik og mål Oscar Haga i løpet av 2023? Ja, det tror jeg man kan forvente. Men hva har han sagt om spillergruppa og de andre spillerne og tilskuerne, skal du si? Altså, nei, han har jo bare sagt gode ord om dem. Altså, det er jo, som jeg har forstått, en veldig fin gruppe. Og jeg kjenner jo også flere andre også, både Eddie og Sander og Tobbe fra før, så... Ja, jeg tror det er en gruppe som jeg vil komme veldig fint inn i, og å spille her på Lerkendal foran kjernen blir en veldig kul opplevelse. Så du sier, hva det betyr for deg at du har hatt en Geir, kjenner han ganske godt fra før av, kjenner hva han står for og det Kjetil står for, hvor mye har det å si for deg? Nei, det er jo veldig viktig for meg. Jeg har jo hatt Geir på landslag i 4-5 år, så jobbet tett på han som spiss, og jeg har lært mye av han bare på de korte samlingene vi har hatt med landslag, og jeg ser fremover til å lære mer av han og Kjetil. Hva er dine mål da, med Theo i Rosenborg? Nei, det er jo først og fremst å komme meg inn i laget, få spilletid og vise meg frem på banen, score mål. Det er det jeg gjør. Mm. Det er tellende kamp allerede på søndag. Mot Viking, hva tenker du om å være tilgjengelig for trenerteamet da? Ja, det er jo, ja. Det var for meg å få komme så fort i gang som mulig med trening, komme inn i gruppa og ja, være tilgjengelig til kamp. Forhåpentligvis være med der hadde vært gøy, bidra litt. Og så, det, her er jo Norges største klubb, som du sier, og får vi det fullt der, så er 21 000 tilskuere og fantastiske supporterer. Hvor mye gleder jeg til å spille foran Trønders klubbeklubb? Nei, det er jo vanskelig å beskrive, egentlig. Det er jo, jeg har aldri liksom spilt på hjemmebane for med såpass mange folk, da. Jeg har spilt på bortebane i Sverige, det er noen heftige derbyer, men at du har fans som støtter deg der, det ser jeg veldig frem til. Oskar, lykke til og velkommen til Rosenborg. Tusen takk.